barsebleier. Jeg kan ikke si det, jeg sier barsebleier. Hei folkens, nå så er det på tide å sette i gang med en under dyna igjen. Jeg vet at dette her er så lenge siden nå, og det eneste dere har mast om i hele bloggmessen er: når kommer det under dyna? Når kommer under dyna? Det kommer nå, ok, joho! Grunnen rett og slett til at det ser ut som jeg er søsteren til Beyoncé akkurat nå, er fordi jeg egentlig skal på byen. Men så tenkte jeg at, hallo, jeg vil gjerne vise dere mine skills innenfor make-up av og til, så da setter vi opp kamera, og så spiller vi inn en video, ja. Første spørsmål er en som lurte på hva jeg tenkte om kroppen min når jeg var liten. Og jeg gikk egentlig gjennom ganske mange faser inni her om hva jeg tenkte om min egen kropp. Men det meste var at jeg tenkte at jeg var så liten og spinkel, og at jeg aldri kom til å få pupper, og aldri kom til å få noen ting. Og det er jo... det er jo, sånn ble det jo. Ser fremdeles ut som en Nelly på 12 år. Men det får bare være. Det var ikke så veldig mye sånn kroppspress når jeg gikk på barneskolen. Takk Gud. Men jeg husker jo det at vi hadde disse jentene her som hadde store pupper, og de hadde fått mensen og lalala. Men jeg brydde meg ikke noe særlig. Jeg har aldri brydd meg noe særlig om det. Jeg husker at jeg fikk min første pupp. Ja, fordi den ene kom bortere enn den andre i 7. klasse. Gikk jeg rundt sånn her. Og så kjente jeg på puppene mine sånn. Så bare, jeg har fått en kjertel. Og så var det ikke noe mer med det. Så jeg beundrer virkelig ikke dere barn som går på barneskolen en dag i dag om kroppspresset. Er det kroppspress på barneskolen? Jeg tenker at du er ikke ferdig utvokst før du er 24 år. Men ja, jeg tenkte ikke noe særlig over det. Jeg tenkte bare at jeg er en liten gutt på 10 år, og det får bare være. Kommer til å finne noen som elsker meg for den jeg er, uansett. Den som har spurt her hvor gammel jeg var når jeg hadde sex, og så var den som kommenterte under 15. Så dere har peiling da, for en side sånn. Nesten litt ekkelt. Så er det en som lurer på hva jeg synes om kroppspresset nå om dagen. Og for å være helt ærlig, så har jeg faktisk ikke kjent så veldig mye på det. Og jeg har ikke sett så mye til det, men jeg tror det er fordi at jeg har valgt å blokkere det ute. Fordi det er, altså, jeg vil ikke la det påvirke meg, og det gjør det ikke heller, og jeg ser jo det at det er folk som skriver om det og snakker om det, men da velger jeg bare å, jeg vet ikke, holde meg vekk fra tema, fordi det angår ikke meg, og jeg vet at det er veldig mange av dere som ser på som føler på det kroppspresset. Jeg synes det er utrolig trist, men min teori er det at det er ikke disse plakatene eller disse modellene på TV eller bla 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 som tar skylden av det. Det er rett og slett noe du er nødt til å fikse opp med deg selv, og tenke at du må nødt til å godta deg selv, for hvis ikke du godtar deg selv, så er det jævlig lett å bli påvirket av alt rundt deg. Men hvis man godtar seg selv, noe jeg har lært å gjøre nå for et par år siden, så er det mye lettere å bare, hvis du ser en person som har dritstore pupper, hvis du synes det er fint, eller hvis du ser en med små pupper og du synes det er fint, og hvis du tenker sånn, faen, jeg skulle ønske jeg så sånn ut, så må man bare jobbe med deg selv. Du ser ut som du gjør, og det er veldig lite. Jo, man får gjort noe med det, men det koster jo, det skjønner jeg greia. Poenget her da er at du er nødt til å godta deg selv, eller så blir du dratt ned av alt du ser rundt deg. Så yeah, dagens visdomsord, dagens dype ord fra Nelly. Nei. Neste spørsmål er, i hvilken alder er det vanlig å bli mer sikker på seg selv? Og det her tror jeg er veldig individuelt, individuelt. Jeg ble sikker på meg selv når jeg var ca. 20 år, mens jeg kjenner flere av mine veninner som ble sikre på seg selv allerede på ungdomsskolen, og det er ganske kult gjort. Så jeg tror det er veldig forskjellig fra person til person, og hvor hardt de vil ta tak i det her med selvtillit og kroppspress og ditten og datten. Det er ikke bare det at man kan gå rundt og være redd og hate seg selv i flere år, og så plutselig så bare, da er det til å ta tak i det på en måte da. Så, yeah. Hva skal man gjøre hvis en gutt spør deg om å sende nudes? Hvor mange vil du ha? Nei, ikke send nudes, vær så snill. Jeg håper jo at alle disse nudes-tabbene til kjendisene som har flydd over internett i flere uker nå, flere måneder, at det har på en måte satt en stoppe for deg og tenker, kanskje jeg ikke burde gjøre det. Du er en fantastisk vesen, Nelly. Hvem redder en mamma som trenger humor på kvelden når gutten har lagt seg? Jo, du. Har du noen kleine eller morsomme sexhistorier? Tusen takk. Ok. Selve sexen var ikke morsom, men det rundt det var ganske funny. Let me tell you. Ok, jeg vil ikke si når dette var, eller hvem det var med, men det var med en person. Nå, shit, nei, det var med en geit! Jeg var ganske beruset, og det endte opp med at jeg og denne fyren her da, som jeg ikke kjente, vi gikk en tur i skogen. Ja, det var på en festival da, ok? Så blir det litt lettere for dere å se bildet her. Vi var på en festival, og så står jeg på konserten da, og bare så forsvinner alle vennene mine, og jeg bare ok, fuck det, jeg vil stå her og nyte musikken. Plutselig så blir det borte. Det er en deilig sjekkassen, ikke sant? Bare hallo, bare hei. Eller det var mer, hei, hva heter du? For det var jo på konsert, ikke sant? Så det var jo veldig vanskelig. Ja, så det var ikke så romantisk da, for å sette sånn. Og så spurte han om jeg så lite, fordi alle menneskene over meg var så sykt høye. Så jeg bare, nei, ja, jeg ser ikke så mye da. Sutt og bare høre, og så bare satt han seg ned sånn, og så skulle jeg på en måte sette meg på skuldrene hans da. Og så sto jeg og var oppe der i kanskje 20 minutter, og bare, wow, det er dritgøy, ikke sant? Jeg var høyest av alle, og bare, yes!
rocking the world liksom. Og så er konserten ferdig, og så spør han hva jeg skal. Jeg bare, nei, jeg må finne vennene mine. Han bare, jeg kan hjelpe deg. Bare, ok. Og så går vi, og så går vi gjennom en sånn skogting. Så bare prater vi, og bare, ja, det er det fint da. Jeg bare, det er det da. Fordi han gikk ved siden av meg, så plutselig gikk han liksom foran. Oi, shit, jeg har noe på linsa. To sek. Gå vekk da. Ja, vi gikk ved siden av hverandre, og så gikk han plutselig bare foran meg. Og så bare sto han, så holdt han rundt meg. Bare, oh my god. Og så kysser han meg, og så kysser vi, og så begynner han å kline. Og så tar han meg liksom på rumpa. Jeg bare, oh my god. Ikke sant, det blir helt i ekstase. Og så plutselig så sier jeg, herregud, du kan ikke stå her og gjøre sånn her liksom. Jesus, han bare, ja, ok, vi går inn her da. Jeg bare, ok. Og så begynner han å kline og fortsetter, bla, bla, bla. Ikke sant? Og så plutselig så ringer mobilen hans. Hvem er det som tar mobilen hans? Johan! Hei! Sier han. Og jeg bare, for det første, what the heck? Og for det andre, så er det fuckings dama hans som ringer. Og grunnen til at jeg vet dette er fordi han sier, ja, jeg kommer bort snart. Ok, elsker deg. Og i det han sier, elsker deg, så tar jeg tak i mobilen hans. Og så ser jeg at det står liksom, kjære eller whatever. Hei, dette er Nelly. Jeg har akkurat hatt sex med typen din. Jeg trodde han var single. Beklager for dette, men bro-code mellom oss, ikke sant? Beklager, men typen er en drittsekk. Så slenger jeg mobilen i grøfta, går opp, drar på meg klæret, og så slår jeg til han, og så begynner jeg å spurte, for jeg blir så helvete sint. Og det var liksom, ja, det var det da. Som er pretty funny, men også, ja, et tegn på at enkelte gutter er helt fucked up i trynet. Jeg ble så sint, fy helvete. Så yes, pretty funny. Fant vennene mine til slutt da. Heldigvis. Så ja, jeppetide! Så er det en person her som lurer på om det er normalt at nipplene gror innover, og jeg vet ikke om du mener at den går inn i puppen, eller at på tuppen av nipperen at den kan gå litt inn. For det er veldig normalt. Det er mange jenter som har det. At når nipplen er slapp, så går den bittelitt innover, liksom helt på tuppen da. Helt på den her lille prikken, liksom, at den går innover. Men nippler som gror liksom inn hele den brune nipperen, liksom, at den går inn i puppen, det har jeg ikke hørt om. Er det vanlig min alder, aka 13 år, at guttene snakker om runking hele tiden, mens vi jenter er mer beskjeden? Det er helt normalt. Guttene kommer til å holde på sånn til de er 25, jeg lover deg. Så er det en som lurer på om det er normalt å gå opp i vekt i puberteten, og det er normalt å gå opp i vekt uansett hvor gammel du er. Men spesielt kanskje da i puberteten, med tanke på hormoner og så videre, og at kroppen på en måte prøver å finne sin kropp, da. Digger deg, Lats. Takk. Hvordan ble du så åpen om alt om kropp, sex og mensen? Jeg er vel en av få som synes at det ikke er tabu å snakke om. Jeg synes det er så trist at folk bare, hvordan i helvete tør du å snakke om mensen? Fordi mensen er noe alle jenter har i hele verden. Fordi sex er noe alle i hele verden har, ish. Du skjønner, ja. Det går ikke an å få det mer naturlig enn at mennesker reproduserer, at mennesker blør. Jeg synes det er drittrist at det er en klein ting, at det er et klein tema, liksom. Hvilken størrelse bruker du? Jeg bruker 70C, sånn at, yes, adressen til hvor du kan sende nye BH'er ligger i infoboksen. Så, yes, send me loads. Trenger ny BH. Har ikke så mye penger. Har du noen gang purt en jente og angret på det? Jeg har purt en jente. Eller purt og purt. Det var den første opplevelsen jeg hadde seksuelt. Og jeg var pretty young. Var kanskje 12 år eller noe. Jeg angrer ikke på det. Synes at det er en opplevelse jeg er glad jeg tar med meg videre i livet. Så ja. Så er det en som spør her om det går an å sove med tamponger. Og det går an, men det er ikke anbefalt å gjøre det liksom lenge eller over en lengre periode. Fordi når du har hatt en tampong inni for lenge, så kan det bli fort sopp. Og det er ikke så deilig. Er det normalt at det var jævlig? Jævlig dirty minded. I en alder av 12. Yes, det er det. Jeg er så klein blant gutter. Hva skal jeg gjøre? Vet du hva jeg er klein blant gutter? Altså, si fra hvis du finner ut av hvordan man fikser det. Fordi jeg trenger også veldig hjelp til det. Den som spør, hvis du aldri har barbert deg der nede, hvordan skal du gjøre det? Hvilke type høvel skal du bruke? Det er sånn skrev på støvel. Det finnes masse forskjellige type høvler du kan bruke, som er skånsomme. Skånsomme! Altså, alle de på butikken liksom, som du finner der, kan du kjøpe. Bare du liksom, du må være forsiktig, for det er jo en teknikk du lærer deg, da, så du ikke bare så har du jo mensen ganger to, liksom. Er det sant at man får større pupper av p-piller? Det er veldig sant. Mange får større pupper av p-piller, men at det går ned igjen, det gjorde det på meg. Men i periode jeg fikk balloons, liksom. Ok, ikke silikonstørrelse, liksom, men jeg fikk en kopp større, da. Diggin' life, liksom. Går og kjøper deg 13 nye BH'er, og så går du jo ned igjen til din vanlige cup size, og så er det jo ingenting som passer lenger, da. Så vær litt forsiktig. Men det er ikke alle det skjer med, men med noen. Glemmer p-piller hver dag nesten. Er det mer sjanse for å bli gravid hvis jeg glemmer den så
ofte å ha sex. Altså, si at du går på p-piller fra mandag til søndag da, ikke sant? Og så tar du p-pilla di alle dagene, men så glemmer du den på onsdagen. Da kan ikke du ha sex uten protection før neste onsdag igjen, sånn at, skjønner du hva jeg mener? Så det er nødt til å gå en uke hvor du tar pilla di hver dag. Så hvis du glemmer å ta den ofte, så er det ikke større sjanse for å bli gravid, men det er like stor sjanse som at du ikke hadde gått på noe prevensjon da. Yes, folkens! Det var dagens video. Jeg håper virkelig at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hejdå!